En barbersalong er et sted med kompetanse på hår og skjegg. Skal du anlegge skjegg, skal du oppsøke fagfolk, spar og spar, kom til oss, så finner vi den formen som komplementerer ansiktsformen din. Ønsker du å vedlikeholde ditt eget skjegg, er det én gyllen regel. Less is more. Ta heller to ganger med litt for lite, enn at du tar alt for mye. Det tar lang tid å få et ordentlig skjegg. En god skjeggform spiller på de sterke og svake sidene du har fått fra naturen. Det er alltid mye å gå på, men stort sett så vil en ordentlig form bygge et uttrykk du er på jakt etter. Den sterkeste anbefalingen jeg kan gi, er å komme til fagfolk. Da får du veiledningen du trenger. Du får tipsene til å vedlikeholde ditt eget skjegg.